Ja, god morgen, riktig god morgen alle sammen. Det flott å se så mange friske, utvilte mennesker klokken 9 om morgenen her. Det veldig bra. Vi skal ha en sesjon om RPA, Robot Process Automation. Dette et relativt nytt, ny type teknologi, som det blitt veldig mye snakk om. Det var mye diskusjon om RPA i går også på paneldebatten. Når vi skulle ha den sesjonen her, så var vi ute for å se etter reelle, konkrete prosjekter der man har tatt dette i bruk da. Og når vi liksom var ute og skulle finne det, så oppdaget vi at det var faktisk ikke så mange som har gjort dette her enda. Det er veldig mye som, mange som prøver det ut litt grann, type sånn proof of concept og litt sånn piloter og den type ting. Så vi er egentlig veldig heldige i dag, fordi at vi har fått med oss tre stykker her som har erfaring med å være ute i prosjekt og implementere dette her. Så vi skal få høre litt fra litt ulike prosjekter, og vi skal gå spesielt inn på da, det prosjektet som kjøres hos, hos Nets. Så tar vi en 5 minutter med spørsmål til slutt, så hvis dere har spørsmål underveis, så er det bare å notere ned, og så prøver vi å få litt diskusjon og avklaringer mot slutten av seansen. Og da sier jeg vær så god, Linn. Tusen takk for det. Velkommen til dagens første sektion, som handler om Robotic Process Automation og hur det her kan være et praktisk virkemiddel til digitalisering. Mitt navn er Linn Tronstad, og jeg jobber som konsulent i Capgemini innenfor Robotic Process Automation. Og jeg har da vært ute og implementeret løsninger i både privat og offentlig sektor. Jeg skal dela med meg litt av denne erfarenheten i dag. Først og fremst så tenkte jeg gi en veldig kort brief om hva RPA er for noe, så at vi alle er på samme nivå. Og sen derefter så tenker jeg gå inn på hur man faktisk konkret kan starte upp sin egen proof of concept og gi dere lite konkrete tips på vad man kan ta tag i for å få til det. Men først og fremst, hva er da Robotic Process Automation? Og det er ingen fysisk robot det handler om, utan det er en programvara då, som man använder för att automatisera processer i brukargränssnittet som vanliga arbetare sitter och jobbar med idag. Så man kan se det som en digital teammedlem egentligen. Så det är inte så mycket konstigare än så. Och varför vill man hålla på med det här? Man kan säga att man har en ganska låg investeringskostnad på detta. I tillägg så går det fort att implementera. Det kan ta allt ifrån 2 till 4 veckor beroende på att få en process ut i automatiseringsproduktion. Beroende på hur komplex processen är. Och i tillägg så krävs det inga systemintegrationer, vilket gör det mycket mindre komplext än om man är tvungen till att integrera i IT-systemen som man brukar göra när man köper in ett nytt system. Så, vilka är de största vinsterna vid att bruka RPA? Man lyfter ofta fram effektiviteten som en stor faktor, det vill säga roboten kan arbeta 24/7. Den blir inte sjuk och den går inte över till konkurrenten när konkurrenten erbjuder högre lön. Så på den aspekten så får man ofta en ökad effektivitet. I tillägg till det så kan man se på kvalitetsaspekten. Det vill säga roboten skriver ingenting infel i systemen. Och den följer också de rutiner och procedurer som man har satt upp. En annan fördel som är viktig att lyfta fram här är skalerbarheten. För att man har en möjlighet här att skalera upp och ner efter behov. Till exempel om man har en cyklisk process som i vissa perioder kräver väldigt mycket och i andra perioder väldigt lite, så kan man skruva på lite extra kapacitet då det krävs. Och i tillägg till det så kan man också lägga på en robot till när den ena har fullt upp att göra, så att säga. Och den robot nummer 2, den behöver ju som sagt inte läras upp på nytt, utan den kan ju exakt samma sak som robot 1 kan från början. Man brukar även prata om att man får en minimerad risiko, och det är på grund av att man har större kontroll på sin arbetskraft när man har det digitala teamet.
Och även att man kan öka den mänskliga prestationen på grund av att människorna slipper sitta och göra de här manuella tråkiga arbetsuppgifterna som egentligen inte kräver någon typ av tankeverksamhet. Utan då kan man ägna sig åt arbetsuppgifter som är mer värdeskapande. Om vi ser lite på utvecklingen till RPA så kan man dela in det här i tre olika nivåer. Där nivå ett handlar om strukturerad, att man behandlar strukturerad data med statiska regler. Ja, ganska basic processer helt enkelt. Om man går vidare till nivå två, då kan man automatisera även ostrukturerad data. Till exempel ostrukturerad data i mail eller dokument. Det kan man göra via någon typ av innehållsanalys. Och jag vet att när man går vidare upp till nivå tre så har ni fått höra lite om Amelia tidigare. Och det är just nivå tre som vi pratar om där. För då klarar man att mönsterigenkänna och fatta egna beslut då med hjälp av en tung motor som analyserar data helt enkelt. Men bara för att summera upp så ligger vi idag, eller de flesta ligger idag på nivå ett och nivå två. Och nivå tre är någonting som ligger lite grann fram i tiden, men det är någonting som kommer och det kommer väldigt fort, så det gäller att hänga med här i utvecklingen. Så det var egentligen en väldigt, väldigt kort introduktion, för jag antar att ni har hört om det här begreppet innan, och jag ska inte tråka ut det nu på morgonen. Så jag tänkte gå vidare lite grann med vad man kan göra då om man vill starta upp ett sånt här initiativ och pröva på och köra sin egen proof of concept. Och då tänker jag att det första man bör göra är att etablera någon typ av fälles förståelse för RPA i sin organisation. Och då tänker jag först och främst på att man bör ha en RPA-strategi där man funderar över vad jag vill bruka RPA till idag och vad jag vill bruka det till om några år. Och varför vill jag använda detta? Är det på grund av att jag vill få en produktionsökning? Eller är det för att jag vill vara snabbare tillbaka mot mina kunder? Man måste sätta sig ner och fundera vad som driver det här. För det lägger också en grund till vilka processer du kommer välja att automatisera senare. När man då har fått ner lite tankar kring detta så ska man reflektera över vilken som faktiskt ska leverera det här. Och då kan man alltså använda sig av intern arbetskraft om man då har den kapaciteten internt. Eller extern arbetskraft såklart. Eller också en hybridmodell. Så man får ett team som faktiskt klarar av att leverera det här. Vidare så bör man reflektera lite över vilken RPA-leverantör man ska ha. Och då finns det ju ett gäng på marknaden. De tre största skulle jag säga är UiPath, Automation Anywhere och Blue Prism. Man får då värdera internt vilka kriterier man vill att de här leverantörerna ska uppnå och vilken som möter sina kriterier bäst. Så när man har gjort det här så har man någon typ av grund att stå på. Och då kan man gå vidare med att finna sin POC-process, den process som man ska automatisera. Och i tillägg till att den ska vara alignad med den strategi man väljer så kan man tänka lite på de här sex punkterna. Och det handlar om att man vill ha en process som utförs i stora volym eller som tar väldigt lång tid att genomföra manuellt. Och det är för att man då utvinner ganska mycket tid om man får de här automatiserade. Man kan också tänka på att dela, eller att den här processen ska kunna delas in med entydliga regler för att hålla komplexiteten vid implementeringen nere. Man behöver också få kunna ha en digital input, en strukturerad input. Och även så vill man helst inte ha för mycket mänskliga ingrepp i processen när den har startat tills den har slutat. Utan man vill gärna att den ska gå, roboten ska kunna jobba effektivt själv. Och i tillägg så kan man tänka lite på om man har en process med mycket kvalitetsproblem. Då kan också RPA vara väldigt gott ägnat för det här då, eftersom man slipper de intastningsfel eller sådana typer av fel som man kanske har idag. Steg tre till att skapa en god POC är att ha en god plan. Och jag brukar dela in de här projekten i fem olika faser.
Och egentligen så innehåller varje faser ett gäng med nyckelaktiviteter och ett gäng med leveranser. Ett sånt här projekt, det går ju väldigt fort. Det tar ju någonstans mellan, det kanske tar mellan 3 och 4 veckor att genomföra en proof-concept. Så det gäller att ha allting på plats för att man inte ska få delay på det här projektet. Så istället för att stå och mata igenom den här sliden som är ganska tung, så tänkte jag gå igenom var fas för sig genom att berätta en kundhistoria från ett projekt jag gjorde tidigare i år. Och då gjorde jag ett projekt på NAV där de skulle automatisera en process för registrering av underleverantörer. Och som så många andra projekt så startade det här projektet med en del problemställningar. Jag tror säkert att många känner igen sig i det här, men man hade en del ineffektivitet i några processer på grund av att man hade många integrationer i det ERP-system som man skulle lägga in den här underleverantören i. I tillägg så hade man kände att tiden åt upp på de här uppgavarna som man kunde ha använt på vad ska man säga, mer effektiva eller mer produktiva uppgaver. Samtidigt så hade man höga krav på att den här underleverantören skulle in i systemet snabbt på grund av att ifall den inte låg i systemet så var det som att den inte fanns, och då kunde ingen använda sig av den här underleverantören. Så det måste ske någonting här. Så vi startade ett initiativ där vi först och främst satte ett fokus och en rättning för det här projektet. Vi gick igenom projektleveranserna och gjorde en plan för projektet. Vi bestämde oss för vilka kopior vi ville titta lite extra nära på och även vilka kritiska successfaktorer som var tvungna att vara på plats för att det här projektet skulle bli vällyckat. Och kritiska successfaktorer, de går ofta liksom tillbaka igen i RPA-projekt på grund av att det är superbrukare som krävs för att man ska få all information om processer som man tränger. Och man behöver också ett stabilt testmiljö med en del testdata för att kunna köra den här iterativa testningen som man ofta gör i RPA-projekt. När vi hade satt det här lite initialfasen i projektet så gick vi vidare med att dokumentera och designa processen. Och vi gjorde det här i flera olika nivåer. Man kan säga att nivå 1 är överordnat. Och när man går vidare ner på nivå 2 som är någon typ av flytdiagram där man kan se alla beslutningspunkter i processen. Och sen vidare till nivå 3 då, som är en väldigt detaljerad beskrivelse av hur processen går till. Nivå 3-beskrivelsen blir lite som ett recept för de som utvecklar i RPA-verktyget sen. För det är den beskrivelsen de följer till punkt och pricka. Nivå 4 är egentligen koden och den är inte klar förrän projektet är klart, så den tillkommer senare. Efter man har gjort detta så utvecklar man och testar om vartannat. Och i slutet har man också en större testnings- och acceptansetest som egentligen vanlig utveckling. Jag tänker inte säga så jättemycket om utvecklingen för det är inte så roligt att lyssna på. Efter man har utvecklat, då har man ju faktiskt en färdig POC egentligen och man kan börja analysera det resultat som man har fått. I vårt fall så såg man lite på effektiviteten och då tidigare så tog den här processen 20 minuter och man fick ner den till 3,8 minuter med hjälp av en robot. I övriga resultat så ser man ju att man har frigjort tid, det är egentligen det handlar om, eller hur? För man vill frigöra tid för att kunna göra någonting annat. Roboten jobbar fort, absolut, men tiden, det är tiden det handlar om när man faktiskt ska göra någonting som är mer värdiskapande. Om man ser på tiden, att tiden var inte särskilt, tiden man utvann var inte jättestor här, men man ser också uppemot att det endast tog 1% av robotens totala kapacitet. Det vill säga att man hade 99% kvar av robotens kapacitet att göra andra processer på. Då ser man faktiskt att man har ett potential här att automatisera andra processer. Andra liknande processer till exempel med hjälp av samma robot. Ja, och i tillägg så såg man ökad kvalitet. Det var inga intastningsfel längre. Och
Man behövde inte heller kompetensföra på samma sätt. Eller man behövde inte göra det överhuvudtaget. Så med de orden så var egentligen den här pucken färdig. Och även mitt bidrag här idag var färdigt med de orden. Så jag tänkte lämna över så att vi kan fortsätta. Och då bjuder vi upp Rickard. Tack Linn. Ja, så mitt namn är Rickard Bäcke. Jag jobbar som verksamhetsarkitekt i Nets, tidigare BBS, bankernas betalningscentral. Jag representerar varken offentlig sektor eller en leverantör. Men Nets har implementerat robotic process automation och det har vi gjort i samarbete med Capgemini, så det är därför jag har fått vara lov till att vara med här idag och fortälla lite om de erfaringarna som vi har gjort i förbindelse med robotic process automation. Så jag tänker att si bitte lite om någon historia bak RPA. Och det har jag tänkt att göra för jag syns det är viktigt för att förstå hur man kan bruka denna teknologin. Så vill jag säga lite grann om den resan som Nets har varit igenom. Och till slut så vill jag fortälla om någon lärdomar som vi har gjort underveis. Så först så vill jag gärna säga lite om upprinnelsen till detta begreppet robotic process automation. Det ble funnet opp tilbake i 2011 i etterkant av at Forrester Research de skrev en rapport. De gjorde en undersøkelse hvor de gikk ut til 15 større bedrifter i Storbritannia innen helsesektoren, innen telekommunikasjon og detaljhandel, og de undersøkte hvordan disse drev prosessautomatisering, eller IT-drevet prosessautomatisering. I hvilken grad var tidligere manuelle prosesser automatisert, og hva slags teknologi brukte de for å oppnå dette? Essensen i den rapporten de skrev er egentlig å finne i denne figuren her, den vil dere kanskje kjenne igjen, de av dere som var og hørte på foredraget om Robotic Process Automation i går. Så det har som blitt presentert forskjellige variasjoner av denne figuren her gjennom disse årene siden 2011, men dette er den originale. Og essensen i dette er å illustrere så her hvor vi har forretningsverdi og eller prosessvolum på den vertikale aksen, at de prosessene som har et veldig høyt volym og dermed har en veldig høy forretningsverdi, de er automatisert gjennom kjerne-IT. Så de var de første prosessene som ble automatisert. Så er det mer spesialiserte prosesser som siden har blitt automatisert gjennom spesialiserte støttesystemer. Her har Forrester nevnt BPM Suites og SOA-infrastruktur for å fortelle at der hvor det er prosesser som ikke er automatisert ende til ende, så har man kunnet legge et lag på toppen for å orkestrere disse prosessene ende til ende ved hjelp av BPM, altså Business Process Management-verktøy og applikasjons eventuelt datalagsintegrasjon. Alt som står til høyre, skal vi se hvordan peker vi her, der, alt som står til høyre for denne streken, det representerer for det første. Som man ser på arealet under streken, så er det
omtrent halvparten av det totale prosessvolumet. Og denne halvparten, den representerer da som et mulighetsrom for automatisering som ikke utnyttet. Og det, jeg har oversatt konklusjonen i rapporten til norsk, hvor den sier at halvparten av mulighetsrommet for automatisering, det blir ikke utnyttet. Enten fordi at integrasjon mot de relevante systemene ikke mulig. Det finnes ikke noen integrasjonspunkter. Det kun et brukergrensesnitt. Eller det kan være at det prosesser hvor forretningsverdien for lav, så at volumet den prosessen representerer i arbeid for lav til at det lønner seg å lage noen integrasjon med tradisjonelle midler. Eller eventuelt så kan det være at det prosesser hvor endringsfrekvensen for høy. Så om man utvikler en integrasjon, så vil levetiden for den være veldig kort inntil prosessen har endret seg, og man må gjøre dyre endringer. Så har Forrester satt på her noe de kaller for BPM Suite with Presentation Layer. Og det deres forsøk på å se inn i fremtiden og si hva trenger vi for å kunne faktisk automatisere denne siste halvparten med prosesser. Så de ser for seg at vi trenger en ny teknologi som de kaller for Lightweight BPM Suite with Presentation Layer. Ja, og integration, det har jeg ført på. Det stod det ikke, men det det de mente. Og så har de fremsatt noen hypoteser. For de sier at den teknologien her, den vil kunne gjøre det mulig å automatisere enhver manuell prosess som har digital input og enkle beslutninger, såkalt. Så det vil si enhver prosess hvor all inputen man trenger for å kunne ta de nødvendige beslutninger underveis tilgjengelig digitalt, og hvor man ikke trenger å bruke skjønn eller å konsultere andre eksterne faktorer for å ta beslutninger, de kan automatiseres. Så sier de at den teknologien her, den vil gjøre det kostnadsvarende og automatisere prosesser som har et lavt volym eller liten forretningsverdi, fordi kostnaden ved selve automatiseringen vil være veldig lav. Og til slutt så hevder de at det vil gi prosesseiere en mye større grad av autonomi, at den vil gjøre de som eier prosessene mye mer uavhengig av IT-funksjonen og deres prioriteringer. Forrester, de kalte det let the business self-serve, og ja, jeg kommer til å si litt mer om det, fordi det en sannhet med modifikasjoner. Så vil jeg si litt om begrepet virtuell arbeidsstyrke, som helt sentralt for at RPA skal kunne levere det det faktisk lover. Digitale medarbeidere har vært nevnt allerede. Og en ting som veldig viktig å merke seg, det hvis vi tenker oss at vi har en prosess som i dag utføres av et menneske. Hvis vi tar en robot og setter den til å utføre denne prosessen i stedet for menneske, så vil det gi en veldig dårlig utnyttelse. Som Blind var inne på, så jobber en robot mye, mye raskere. Den i praksis kun begrenset av svartiden på systemene den jobber med. Den jobber 24-7 og tar ikke ferie. Så hvis vi gjør sånn som det her, og sier nå setter vi inn en robot til å gjøre den jobben der, og kun det, det blir
en veldig lite optimal utnyttelse, og det vil i hvert fall ikke levere på dette løftet om at det vil være lønnsomt å automatisere prosesser som har liten forretningsverdi. Så derfor så har man funnet opp dette begrepet virtuell arbeidsstyrke. Så man kan forestille seg at man har en arbeidsstokk bestående av et antal roboter. De har en leder som også en robot. Den lederen sitter på en rekke arbeidsbeskrivelser som da faktisk disse prosessbeskrivelsene som utvikles for å automatisere en prosess, som Lind beskrev i stad. Disse arbeidsbeskrivelsene de er altså komplette, entydige beskrivelser av oppgavene robotene skal gjøre. Og de kan distribueres ut til arbeidsstyrken enten basert på en tidsplan, en kalender, eller det kan være basert på at det skjer en eller annen hendelse. Dermed så vil akkurat som et menneske, så vil en robot kunne gjøre mange, mange forskjellige ting. Og gjerne enda mange flere forskjellige ting enn et menneske, fordi hver enkelt oppgave vil det ta roboten veldig kort tid å utføre. Så, det skal jeg fortelle om hva vi har gjort i Nets. Innenfor RPA. Så vi startet i mai i 2015 med et proof of concept. Vi fant to gode kandidater til prosesser vi ville automatisere, og vi kontaktet to leverandører som kom og satt en uke hos oss og lagde proof of concept. Og dette ble en kjempesuksess. Vi laget noen fine videoer som ble vist for konsernledelsen, og resultatet det var at dette prosjektet behøvde ikke å gå gjennom en lang prioriterings- og porteføljeprosess for å få noe budsjett. Altså, de sa, dette her tror vi på, og dette må vi ha, hvor mye penger trenger dere? Så kan det være ulemper med det også, det kommer jeg tilbake til, men det var i hvert fall veldig fint for prosjektet. Vi kjørte en anbudsrunde hvor vi kontaktet fire leverandører av RPA-programvare i juni og juli. Så gjorde vi et valg i juli-august, så startet vi prosjekt i begynnelsen av september 2015. Ja, og det prosjektet det kjører fortsatt. I desember 2015 så hadde vi etablert infrastruktur og hadde et operativt, det vi kaller pilotmiljø. Så det vil si et miljø hvor vi kunne kjøre faktisk live prosesser, men vi ville ikke kalle det produksjon, for det hadde hverken skalerbarheten eller styringsprosessene og styringsmodellene som må være på plass for at vi kunne kalle det fullskala produksjon. Det operative produksjonsmiljøet, det hadde vi på plass i juli i år. Mens nå, i dag, så har vi 30 tidligere manuelle prosesser som fullautomatisert. Og med da en rekke fordeler, som har vært nevnt, robotene gjør ikke feil. De jobber veldig raskt, så tenk redusert saksbehandlingstid. Og i ren effektivisering så representerer disse, vi får korrigere meg hvis jeg bommer her, Gudmund, jeg mener det tilsvarer ca. 40 fulltidsstillinger. Så manuelt, trivielt arbeid tilsvarende 40 fulltidsstillinger har vi altså automatisert bort nå. Så kan man spørre seg hva som skjedde i den lange perioden mellom desember i fjor og juli i år. Det tok veldig lang tid før vi fikk dette produksjonsmiljøet vårt klart, og før vi hadde maskineriet på plass til å kunne ta imot prosesser som skulle automatiseres.
Og det skyldes at vi gjorde en del ikke optimale valg. Og de skal jeg fortelle om her, så kan dere slippe å gjøre de samme feilene som vi gjorde. Så det konsentrert I de lærdommene som jeg skal fortelle om nå. Den første av de at man må kommunisere. Man må kommunisere så tidlig som mulig og så bredt som mulig. RPA det et nytt konsept. Det fremmed. Det vil av mange oppfattes som truende. Truende for sikkerhet, altså IT-sikkerhet. Truende for arbeidssikkerhet. For stabilitet. Som arkitekt så brukte jeg personlig veldig lang tid på å akseptere begrepet RPA og at vi faktisk skulle bruke det. Så jeg så på det som noe skrot som bare ville sørge for at vi får enormt mye teknisk gjeld og ustabile systemer. Hvis dere har hørt om begrepet screen scraping, så var det bildet jeg fikk I hodet. Vi har opplevd å møte motstand mange steder, og hver gang vi har vært I kontakt med en ny interessent, så har vi opplevd at vedkommende forstår ikke hva det vi holder på med, forstår ikke konseptet, forstår ikke hvorfor vi skal gjøre det. Og dette har kostet oss utrolig mye tid. Så rådet som start med å kommunisere. Så I god tid før noen blir involvert på en eller annen måte, eller berørt på en eller annen måte, så bør man liksom vite hva det her for noe, og hvorfor gjør vi det. Den neste lærdommen, den ja, det litt et spesialtilfelle av den første. Og så henger det sammen med den voldsomme suksessen vi hadde med Proof of Concept. Det handler om forventningsstyring. Det veldig raskt å levere en god Proof of Concept. For det kan man etablere uten at man har noen dedikert IT-infrastruktur. Man trenger ikke noen styringsmodeller, man trenger ikke noen støtteapparat. Det bare å sette opp en maskin og implementere en prosess, og man oppe å kjøre. Og det kan skape veldig høye forventninger, som kan føre til veldig optimistiske planer, aggressive planer og urealistiske planer. På som igjen kan føre til at man får mange nedturer underveis når det viser seg at det var ikke riktig så lett som vi trodde. Og når for eksempel konsernledelsen har fått høre at dette ble levert på en uke, og se hva det gjør, at det har optimalisert bort 3 fulltidsstillinger, så lukker de ørene når arkitektene sier at ja, men vi må ha som infrastruktur og vi må ha styringsmodeller og vi vil ikke høre. Så det viktig å få det fram at ja, det en relativt lav investeringskostnad, det en veldig effektiv teknologi, men det ikke gratis og du får det ikke I morgen. Den neste lærdommen den går ut på at man bør ikke starte et prosjekt som har som hovedmål å automatisere en eller et lite antall prosesser. For da det I beste fall akkurat det man får. Man får et antall automatiserte prosesser, så prosjektet ferdig, og så trenger man nytt prosjekt når man skal ha nye prosesser. Så hovedleveransen bør ikke være automatiserte prosesser. Hovedleveransen den bør være en leveransekapasitet
for automatiserte processer. Så man bør etablere maskineriet som må til for å automatisere processer og med alt som trengs rundt det. Samtidig så bør man levere et antal processer med høy forretningsverdi, så som investeringen blir lønnsom. Men når prosjektet avsluttet, så bør man ha fabrikken klar, hvor det her bare å putte inn prosessspesifikasjoner, og så kommer det ut, ruller det ut ferdige automatiserte prosesser i den andre enden. Til slutt, den siste lærdommen, den handler om identitets- og tilgangsstyring. Ikke undervurder kompleksiteten identitets- og tilgangsstyring i forbindelse med RPA. Dette veldig komplekst, og det vil garantert komme i konflikt med en masse etablerte rutiner og styringsmodeller som finns for identitets- og tilgangsstyring. En robot skal ha tilganger på samme måten som et menneske har det, for den skal gjøre akkurat de samme tingene. Men ja, eksempelvis hos Nets, så for at et menneske, en menneskelig bruker, skal ha tilgang til noe som helst, så må vedkommende eksistere i SAP. Og måten man kommer i SAP på ved at man signerer en ansettelseskontrakt eller en konsulentkontrakt som skannes og legges inn i systemet, og først da som kan vi opprette brukeren. Og i etterkant, det som helt ned på tilgang til det enkelte system, så er det gjerne kontroller tilbake. At, ok, finnes den brukeren her i SAP? Nei, nei, da slipper vi ikke inn. Og det å få dette til å spille for disse robotbrukerne, som de er ikke mennesker, men de er heller ikke systembrukere, fordi de må ha tilganger på akkurat samme måte som mennesker. Det komplekst, og det kan man ikke håndtere ad hoc. Det må planlegges og modelleres på forhånd, og man må lage en god prosess for å onboarde. Ja, jeg vet ikke hva det heter på norsk eller på offentlig sektorsk. Men man må i hvert fall sørge for at man har en fungerende prosess for å styre identiteter og tilganger for roboter. Ja, helt til slutt så skal jeg si litt om disse hypotesene som Forrester framsatte i 2011, og i hvilken grad det vil si at de er styrket eller oppfylt. Så de hevdet at, og nå har jeg omdøpt det til Robotic Process Automation. Det begrepet kom like etter den prosessen de publiserte i 2011. Det gjør det teknisk mulig å automatisere enhver manuell prosess som har digital input og enkle beslutninger. Og svaret på det helt ubetinget ja. Jeg har ikke sett til dags dato et eneste eksempel på at det ikke lar seg gjøre. Hvis en menneskelig bruker med tastatur og mus kan gjøre det, så kan også en robot gjøre det. Ja, om det vil gjøre det kostnadsvarende å automatisere prosesser med lite volym og lav forretningsverdi, det også ubetinget ja. Vi leverte først noen høyvolumprosesser som gjorde at som vår investering var tilbakebetalt, og deretter så kostnaden for å drive selve robotinfrastrukturen og for å utvikle prosesser veldig lav. Så fra rent effektivitetssynspunkt så sier vi det at
processer som har ett arbetsvolym helt ned till 10 timmar i månaden kan det löna sig och automatisera. Till slut, om det ger processägare större autonomi eller mindre avhängighet av IT-funktionen, ja, det gör det helt klart. Nå trenger man ikke å etablere et IT-prosjekt for enhver endring og for enhver automatisering. Man trenger IT-funksjonen for å drifte, administrere, overvåke infrastrukturen, og gjerne for å stå for en del av styringen som må til rundt, men selve bruken av RPA-verktøyet, og utviklingen av prosesser kan i veldig stor grad gjøres uten spesiell IT-kompetanse. Man trenger overhodet ikke å være utviklere. Og de som jobber med utvikling av prosesser kan gjerne være organisasjonsmessig tilknyttet enheten som eier prosessene i stedet for IT-funksjonen. Ja, jeg kan bruke Erik som snakket om RPA i går som et eksempel. Han ikke IT-mann, han forretningsmann, men han en kløpper på RPA og på verktøyet Blue Prism. Ja, og det var, så vidt jeg husker, det jeg hadde å si. Så med det så vil jeg gi ordet til Gudmund, som har fungert som løsningsarkitekt i Nett sitt RPA-prosjekt. Ok, takk skal du ha, Rikard. Ja, Gudmund Åsgaard heter jeg, også fra Capgemini. Som Rikard nevnte, så har jeg vært på Nets og jobbet med RPA. Og spesielt på løsningen og det som utgjør den plattformen for Nets sin RPA-satsing. Jeg skal si noe om det, for det kan være aktuelt for mange av dere i å etablere en sånn type plattform. Det har vært snakket om at det lett å få opp en POC, en maskin som bare står der og gjør noe. Men når dette skal inn i en større virksomhet, så må ting være litt mer kontrollert enn som så. Der kommer da sikkerhet inn i bildet, som en viktig del av det her. Og når man da får etablert en sånn type plattform, så er det viktig at det kan plugge inn i virksomhetens allerede eksisterende governance-modell og styring av IT-systemer. Jeg skal si bare litt om det også. Ja, RPA-sikkerhet. Et hypotetisk sitat fra en imaginær IT-sjef. Altså, det jeg har opplevd mye er det at der er en bekymring for disse robotene som skal nå operere på nettverket, som så kontrollert og inneholder sensitive opplysninger. Og er delt opp og monitorert. Ja, altså, disse robotene, det er ikke maskiner med armer og bein. Det er maskiner som det er programvare som kjører på maskiner. De er kontrollert, men likevel så er det noen aspekter der som er viktig å ha kontroll på når det gjelder sikkerhet. Jeg har tatt her et eksempel på en sånn type plattform. Jeg skal bare forklare litt oppsettet her sånn. Dette kan variere noe fra system til system, men bare skal vi se, der peker han. Yep. Så vi har her et typisk miljø som er en sånn type robotic plattform. Det jeg har jobbet med hos Nets, det er da Blue Prism, som de bruker. Men dette vil se ganske likt ut, uavhengig av hva man velger som løsning her.
Så vi har noen serverkomponenter, og så har vi noen sånne robotkomponenter. Jeg har her delt inn i en utvikling, test og produksjon. Og det er jo vanlig indeling, men det er viktig å ha den indelingen, spesielt her på Robotics, fordi at man jobber med disse målsystemene, som da er testproduksjon, og som da kan inneholde mye sensitive data. Og da er det da er det viktig å ha kontroll på hvem er det som får tilgang til de dataene. Altså gjennom utvikling, testing, hvilke data kan du se, hvilke har du, data har du tilgang til. Så på, en, på disse her, disse robotene som er da, finnes her da i test og produksjon, og for så vidt også utvikling, de har da en klientprogramvare på seg. Så det vil si at når du skal utføre en sånn automatisert prosess, så, så bruker den da programvaren som er den er installert lokalt på den maskinen. Der kan være en serverversjon av den programvaren. Det kan være en nettside, det kan være en portal på internett. Da er det klientprogramvaren, da er det Internet Explorer, ikke sant? Så, så disse maskinene er da tilpasset for, den, for det de skal utføre. Det som er... Det som er viktig å ha med her i dette oppsettet, det er hvordan de integrerer med virksomheten. Og her har jeg tatt med AD og ISA-server. Det er litt sånn Microsoft-begreper. Det er altså domenekontroller og kontroll over og rettigheter til og tilgang til systemer. Så det er identitetsstyring og rettighets- og tilgangsstyring det her går på. Og det, går, og det, det er knyttet til bruker- og rolle. Sånn at når brukere er registrert i systemet, så, har de, så er det bestemt hvilke tilganger de også skal ha. Så dette er konfigurasjoner som man kan sette opp og jobbe med på forhånd, og lage en modell da, for hvordan disse robotene skal være knyttet til tilgang og identitet i form av sin bruker-ID og rolle. I tillegg da, så er det da, vanligvis så er det identitets- og tilgangsstyring styrer også da tilgang til de targets, målsystemene som roboten jobber mot. Men noen ganger så er det ikke knyttet til en sånn domenekontroller. Noen ganger så er det bare et brukernavn og passord, så du må trykke inn for å komme det inn på en eller annen plass. Det kan være et eksternt system eller et system som ikke støtter den integrasjonen der. Da er det igjen også viktig at disse robotene har, får da, brukeridentiteter som ikke andre kjenner til. Kun roboten skal kunne sin egen, skal vite om sin egen brukeridentitet. På samme måte som et menneske. Det er ikke meningen at ulike personer skal, med ulike roller i virksomheten skal kjenne til et passord, brukernavn og passord, som en robot bruker for å nå et system. Det vil være feil. Det vil være like feil som at man gir sitt eget passord videre til kollegaer eller andre. Så det har disse RPA-systemene, det har de innebygget. En lagring av brukernavn og passord som er kryptert, og som gjør at kun roboten kan nå den informasjonen, og ingen andre. I tillegg da, så er det, som Rikard var inne på, det er viktig at denne her Robotic Workforce kan være knyttet til en kø, altså mange ulike ting som den kan utføre, og ikke bare én ting. Så det har også disse systemene, de har mulighet for køer som kan fylles opp med ulike typer av prosesser, og da kan fordeles ut til rett jobb, til rett robot. Dette også må kunne kontrolleres og overvåkes,
Så det må være noen kontrollfunksjoner inn mot hva det som skal skje i mot disse robotene, hva kjøreplanen, sant? Køen som jobber som den, disse skal jobbe med. Også overvåking når noe går feil, for det kan skje. Alle endringer som gjøres både av både aktivitet av selve roboten, men også endringer inn i selve plattformen og systemet som man jobber med, det må logges. Fordi at en ting er å logge hva en robot gjør på, mot et målsystem. Det kan man logge og spore hva skjedde der. Men hvis en person da forandrer noe i en prosess med vilje eller uten å tenke over det, så kan plutselig en robot plutselig jobbe på en annen måte enn det som er tilsiktet. Så det er viktig å ha kontroll på både alle endringer i selve systemet og all aktivitet som en robot utfører. Så det har noen av disse systemene. De som ikke har det, der finnes det tredjepartsløsninger man kan koble på for å få den funksjonaliteten. Men på plasser der det er sensitiv informasjon, så er denne delen av det hele. Det er viktig å ha med. Ja. Så disse robotene, de vil typisk ha, som Rikard og Linn var inne på, de opererer som mennesker, så de vil typisk ha en identitet og en type av rolle som et menneske vil ha, og da vil de ha eksempler på det er jo da, sånn som saksbehandler, innkjøper, kundebehandler, det er bare eksempler her da. Men det er funksjonen og rollen en person er tilknyttet. Så, sånn vil også en robot bli tilknyttet virksomheten av, ved at den får en rolle av denne typen. Så det betyr at den da kan infrastrukturen og på nettet, så kan den da få tilgang til. For eksempel hvis en robot da er en type saksbehandler, så har den da tilgang til alle saksbehandlingssystemene som denne her type saksbehandler har. Ok, hvorfor er det viktig å ha styring på det? Jo, fordi at når man skal skalere her, så vil du gjerne bare legge til en ny robot og si at den skal være lik til den her andre, skal ha samme rolle, samme tilganger. Så man slipper å gjøre massevis av konfigurasjoner for hver gang en ny robot legges inn. Og det blir nødvendig å skalere, og da er det typisk i et produksjonsmiljø som det skaleres mest, så legges til nye roboter, når nye prosesser kommer inn. De andre roller som er viktige her, det er de som skal jobbe med selve systemet, at det er delt. Igjen så er det eksempler på navn på disse, men poenget er at det er en inndeling. Alle har ikke samme rettigheter inn mot dette systemet. Folk har litt ulikt med rettigheter inn mot systemet, fordi at de utfører ulike ting og skal ikke kunne se alt. En utvikler skal ikke kunne se data og ha tilgang til det som skjer i produksjonen. Så det å få det inn i en riktig modell for identitet og tilgang, det er veldig, veldig viktig. Og for de aller fleste av dere som representerer da, type litt større virksomheter med høy kontroll på egen IT. Så var Rikard også inne på dette med den maskineriet som man får, som man kan bygge opp. Og da er det det er plattformen. Det er da å bygge opp selve maskineriet i form av det tekniske, men også i form av styring på hvordan kan man få inn et forslag, bearbeide det, frem til det er en ferdig utviklet prosess som kjører i produksjon. Så man har da
Så man kan få in ett förslag då och kvalificera det, se om det är tekniskt möjligt att göra det, se om det är riktigt att göra det i förhåll till förrättning och så vidare. Och så designa en lösning för det. Där är någon beställningar som måste göras i form av tillgångar kanske och ting som installeras på roboten kanske. Såna ting. Så en modell som hanterar alla dessa tingen då. Ja. Vidare så cyklusen här som också Linn var inne på, utveckling, accept. Och till slut då så när det går i produktion så är det den övervakningen viktig, att den blir en del av IT-övervakningen i verksamheten. Och det är också sån intressant, men dessa robotarna, de kan faktiskt ge besked själv när något är galt. Typiskt det så är ju det det att man inte når ett system, ett saksbehandlingssystem är nere för exempel. Roboten kan inte göra jobben sin. Men den kan ge besked om att det systemet är nere och kanske med någon extra information. Människor ville kanske gjort det också som jobbar med detta, men roboten gör det otroligt raskt och riktigt till riktigt sted och kan kanske till och med komma med förslag på hur det problemet kan lösas till den som sitter med övervakning. Så, men det är viktigt att det är med i modelleringen av dessa processerna så att det felsituationer blir hanterat gott. Det gör hela det maskineriet så mycket mer effektivt. Okej, jag har nu ett par minuter igen. Vi Atle nevnte att man kan ställa frågor här. Vi är här för att svara på frågor hvis det har. Vi också vill vara tillgänglig lite här i rummet och vi har en stand nere utanför här också. Så hvis det är någon frågor. Prøv å ta det via mikrofon. Og ja, Linn og Rikard er tilgjengelige her også. Da går vi først bort der. Det mye nye termer og sånn. Hvordan det forskjellig fra det du kaller software robots? Det det samme? Ja, det det samme. Annet navn på samme fenomen. Og jeg kan se til hvordan forholder seg til mer sånn tradisjonell BPM, ikke sant? Fordi at da, du integrerer jo ikke på datanivå, du integrerer bare... Det litt sånn videreføring av screen scraping da, egentlig. Som idé, men litt mer avansert. Kanskje som idé, absolutt mer avansert, men jeg ville ikke hatt screen scraping i bakhodet når jeg tenker på RPA, fordi... du har overhovedet ikke noen av de svakhetene som følger med screen scraping. En annen ting er at dette er jo ikke noe som vi gjør i stedet for tradisjonell BPM. Det har fortsatt sin plass, men det er i de tilfellene hvor det ikke er mulig eller ikke er lønnsomt å bruke BPM. Ja. Är allt väldigt klart? Då har det varit en bra session i så fall. Inga fler frågor? Okej, vi hänger igen här ett par minuter efterpå, så tack för oss. Tack för alla sådana.